Der har vi en på, tror jeg. Vi skulle se på hva er ikke en rettsregel. Egentlig for å finne ut hva en rettsregel er da. Og da spurte jeg dere om dere kunne tenke litt på det i pausen. Er det noen som har tenkt på det? Er det noen som kan komme på eksempler på regler som ikke er på en måte rettsregler, altså ikke er regler som samfunnet eller det offentlige kan sette makt bak at blir gjennomført? Er det noen som, ja? For eksempel sånne normer som banning. Banning er ikke tillatt, for eksempel, på gata. Ja, altså, hva skal vi kalle det? Vi kan jo egentlig kalle det litt sånn etiske normer, da. Typisk en ting er det, altså for eksempel ikke banna, som du sa. Andre ting? Regler. Ja, masse. Dere trenger ikke være redd for oss å si et eller annet som eventuelt skulle vært spilleregler, var det det så? Det var det jeg håpet du skulle si. Veldig bra. Der har vi jo alt fra spillereglene i Ludo til sjakk til reglene for fotball og annen idrett. Altså, både innen idrett, men også ellers. Andre ting? Gjerne bare komme med noen eksempler på regler. Du trenger ikke å ta den. Altså det med etiske normer er liksom den overordnede, som vi kan kalle det. Det å ikke banne er, er jo en type regel, en normregel, eller hva vi skal kalle det. Gjerne komme med den typen eksempler som det er. Ja? Ja. Vi kan se. Vi kan sette det litt opp her. Plikt. Men hva er egentlig pliktregler? Hva ligger i en, at noe er en pliktregel? Ja, at du må gjøre et eller annet. Men hvem? For at det er det, grunnen til at jeg spør er at det er litt avgjørende om dette er liksom innenfor det som er en rettsregel, eller om det er noe annet. Det er avgjørende der. Hæ? På arbeidsplass. Ja, det er en typisk taushetsplikt. Det er en typisk pliktregel. Det er noe du må gjøre. Men ta eksempel det taushetsplikt da. Hvem er det som, for det er litt avgjørende, hvem er det som sier at du har taushetsplikt? Og på en arbeidsplass, hvem er det som sier det? Sjefen. Sjefen, for eksempel. Jeg er ansatt i en, altså skolen her er offentlig. Og jeg er omfattet av forvaltningsloven. Og der står det at jeg har taushetsplikt om ting som jeg får vite i forbindelse med mitt arbeid her. Så der er det lovregulert. Og da vil det være en, ja, på en måte en rettsregel det der. Og så bryter jeg det, at jeg sier noe som jeg skulle holdt stille om, så kan samfunnet gripe inn mot det da. Mens andre steder så kan taushetsplikt ikke være lovregulert, og da vil det være en annen regel, ikke nødvendigvis at det er en rettsregel, men det kan også være da, og det vil det en god del tilfelle være fastslått via en avtale, og det er for så vidt ikke avtalen i seg selv en rettsregel, men samfunnet har maktmidler til at en avtale kan gjennomføres da. Så der kommer det liksom sånn via. Så en pliktregel, og det var grunnen til at jeg satt den der, det kan være en rettsregel, men det trenger ikke å være en rettsregel. Det kan være begge deler. Litt avhengig av hvem som på en måte har sagt at du skal gjøre det du skal gjøre. Du kan jo føle det å ikke banne, for eksempel, som en plikt du har også. Det er for så vidt ingen sånn myndighet som kanskje sier at
at det er sånn. Det kan være religiøse, altså det kan være kirken og sånt som sier det for så vidt, men de er for så vidt offentlige. Ja, ja. Ikke dra det langt nå, men det er ikke, det kan jo være noen som sier det for så vidt, men altså det er jo en det er en pliktregel som ikke er en rettsregel. Er det andre som kommer med noen eksempel? Gjerne komme med en eksempel på en type regel, ja. Skjønn. Ja, skjønn. Og hva er det for noe? Fornuft. Ja. Sunn fornuft. Er det sånn? Er det en regel? Det er, jeg vil ikke kanskje si at det er en regel på en måte i seg selv. Men så skal vi se litt etterpå, så kommer dette med skjønn inn i reglene. Det kan godt være en, og det kan være en rettsregel som sier at for eksempel forvaltningen skal bruke skjønn i et eller annet tilfelle. Og da vil det være en del, kan godt være en del av en regel. Og det samme er jo at i sånne mer etiske normer, så er jo det du, hva du skal gjøre, selv om det ikke er regulert et eller annet sted, så må du jo bruke ditt, på en måte ditt eget skjønn. Hvis du har i bakgrunnen en regel om at du skal ikke banne, så må du på en måte bruke skjønn om hva er egentlig banning. Samme hvis noen sier det, altså hvis man er medlem av et eller annet religiøst samfunn eller noe sånt, så sier det at en av reglene er at man skal ikke banne. Eller en arbeidsplass for så vidt, hvor de etiske normene sier at man skal ikke banne der. Så må man finne ut, og bruke skjønn for å finne ut om hva er egentlig banning. Ikke sant? Er det spotting av Gud? Er det, ja, er det også andre ting som er banning? Da? Flere ting? Ja. Ja, ja. Regler om alder. Hvor er vi da? Er det rettsregler, eller er det andre typer regler som... Det er vel rettsregler. Mange av dem er det. Ikke sant? Når du kan få kjøpt alkohol, typisk eksempel. Når du kan få tatt førerkort, det andre eksempel. Flere eksempler. Ja. For eksempel regler om hvor gammel den må være for å se en film, for eksempel. Eller spille, ja, et spill. Men ja, jeg vet ikke om det er lovregulert. Det tror jeg egentlig ikke er lovregulert da. Det med film og sånt før var vel delvis det, så vidt jeg husker. Men nå tror jeg det er mer enn noe som fastsettes uten at det er direkte lovregulert da. Så har du sånne ting som i hvert fall ikke er lovregulert. Det er jo utestedet for eksempel som har 25 års grense for å komme inn. Det er ikke noe, egentlig noe grunn til det annet enn at det utestedet ikke ønsker folk som er under 25 år å komme inn. Det ønsker voksen. Så det kan, altså det er jo litt, det er jo på en måte en regel som, eller det er jo type regler som kan være både rettsregler, det kan være andre typer regler da. Ja. Men sånn i forhold til, hvis du tenker idrett da, hvis fotballforbundet eller noe sånt har satt en regel om at en overgang for si Martin Ødegaard eller sånn da, hvis, ja, han var 15, ja, så kan han ikke komme før året etter, før han har fylt 16 da, for det er, ja, en regel som er satt. Er det fotballforbundet som setter det? Det er ikke noe annet. Ja, altså der har du både regler, altså der fotballforbundet har en eget overgangsreglement, som det er fastsatt blant annet hvordan det er med unge spillere og overgang. Så tror jeg også at og sånn generelt også, så er det sånn at fotballforbundet også er bundet av de internasjonale reglene som gjelder på området, altså det europeiske fotballforbundet, UEFA, og FIFA, det internasjonale fotballforbundet, som også ofte har regler rundt dette med overgang. Så mange av de reglene som er fastsatt av fotballforbundet, for eksempel, det er regler som gjelder også så internasjonalt. Men skal prøve... Det en rettsregel, eller? Nei. Det er egentlig
Det jeg tenkte var veldig godt bra du spurte om det egentlig, for det var en sånn ting som jeg hadde tenkt å komme litt inn på. Det at det er nok ikke en rettsregel, det en foreningsintern regel, og det kan vi egentlig skrive her. Altså en regel som gjelder innenfor foreninger, altså det gjelder innenfor fotballforbundet, for medlemmene i fotballforbundet, og andre som deltar for så vidt i arrangementer arrangert av fotballforbundet. Så det er ikke rettsregler i seg selv, men det er jo også, men det er jo også sånn at samfunnet her kan jo komme inn og bestemme og avgjøre om disse reglene her skal gjelde i de enkelte tilfellene, eller om at det er andre ting, altså det vi gjerne sier er jo spørsmålet om fotballforbundet har på en måte grunnlag for å fastsette en sånn type regel. Og det er da at det må jo bygge på en eller annen form for avtaledannelse i utgangspunktet, at de som er omfattet av disse reglene på en måte har godtatt å bli omfattet av disse reglene, samtidig som man ikke må gå ut over de alminnelige, altså de alminnelige reglene som gjelder i samfunnet. Og sånne ting kan en domstol fastsette om er riktig eller galt, men det kan ikke gå egentlig inn i, så lenge man holder seg innenfor det handlingsrommet man har inni en sånn organisasjon, så kan man ikke gå nærmere inn på selve anvendelsen av den regelen da. Så akkurat det der er du midt inne i et sånt litt sånn vanskelig spørsmål som vi vil komme tilbake til flere ganger. Det er sannsynligvis andre enn meg også som vi kommer litt tilbake til de spørsmålene der da. Forholdet mellom idrettens eget regelverk og de generelle reglene i samfunnet da. Men som jeg skal si litt etterpå, så bruker vi jo disse reglene på vårt område så lenge de liksom, vi har fastsatt at disse her reglene gjelder, så bruker vi litt de samme måtene å anvende disse reglene på, og tolke disse reglene på. Det skal jeg si litt om etterpå da. Når det gjelder hva vi vil komme inn på det kurset her, så vil vi som regel, det vil være kanskje nevnt litt sånne type regler som det du nevnte nå med overgangen og sånn, men vi vil som regel holde oss til Norges idrettsforbunds regler, de mer generelle reglene som gjelder alt innen idretten da. Ikke gå så mye inn på særregler som gjelder innen forskjellige særforbund da. Det er andre eksempler. Bra, etter hvert kommet til de fleste som jeg har tenkt på. Det er litt spørsmål om hva, det kan kanskje gå et litt sånn der skille mellom etiske regler som bygger i en sånn, bygger liksom på en eller annen form for etisk tankegang som ligger bak hvordan man skal handle i de enkelte eksemplene, i enkelte tilfellene og litt mer sånn overordnede greier, og på en annen måte sånne skikk og bruk, mer sånne skikk og bruk regler. Bannet er kanskje litt sånn i grenseland der da. Sånn, ikke sant, typisk sånn skikk og bruk regler, det er sånne ting som hvordan man skal sitte og spise ved et eller annet bord og sånne ting, ikke sant? Ikke spise med åpen munn eller sånt. Det ligger ikke så veldig mye sånn etisk tankegang bak sånne ting. Og så har du sånne ting som, hvis det kommer en rett bak deg, så er vanligvis så slipper man ikke døra rett i trynet på vedkommende. Sånne ting, ikke sant? Det er mer sånne skikk- og brukregler om hvordan folk samhandler på en måte. Ja. Likestillingen både kjønn og egentlig alder og sosial plass og sånne ting, kommer det under skikk og bruk eller den etiske normen? Det vil jeg jo si at altså der er du jo også inne på at mye av det der er rettsregler da. Vi har likestillingslov, vi har forskjellige typer lover som skal ivareta likestillingen mellom kjønnen og en del andre
ting også som går på, på det der tingene. Men det kan jo være etiske ting også, så det ligger en etisk tankegang bak det der, at det skal være en, en, en likestilling. Jeg vil ikke kanskje si at det så mye skikk og bruk regler kanskje, eller noe. Skikk og bruk reglene mer sånne, litt sånne praktiske, praktiske regler. Det ikke sånn, for vårt formål her så det ikke så veldig nødvendig å skille mellom de typene reglene her, og liksom å få ut hva er, hva er rettsregler da. Og det har vi kanskje gjort i hvert fall, litt nå. Men er det noen andre, eksempler? Nei, vi skal komme, vi kommer nok på noen eksempler etter hvert, så skal komme også noe med litt sånne eksempler etter hvert på sånne juridiske problemer der rettsregler for så vidt blir anvendt på saker som har vært litt sånn oppi media og sånne ting. Det er jo for så vidt veldig greit hvis dere gjør fremover også, følger litt med og sånn, så kan vi gjerne ta opp de typene av problemstillinger. Det er veldig, det er egentlig veldig nyttig å gå inn i sånne type saker og finne ut hva er egentlig det juridiske problemet er. Ja. Som du har lest den etter nett og sånt, hva går det om det? Ja, det kan være begge deler. Men der kan det jo være opphavsrettslige ting som gjør at man ikke kan det, som er rettsregler som man, man må følge. Men ja, som regel så vil det jo i de tilfellene der være rettsregler som avgjør hva du skal gjøre. Det er jo kanskje ikke akkurat hva man nedlaster fra nettet. Det er jo ikke typiske eksempler på hva som er sånne etiske normer kommer i tillegg. Men det kan jo gjerne, gjerne være det også. Da. Det var, i det hele tatt hva man driver og kikker på nettet vil jo ofte være kanskje ting som ikke er lovlig, men man likevel tenker seg om det. Det er veldig mye, mye. Hva sa du? Ja. Ja, det er jo, jeg trekker litt tilbake det der, at det er jo en del som kanskje er lov som man allikevel må tenke som etisk på. Blant annet er det jo mye nå som ligger åpent på nettet som man ellers ville måtte betalt for da. Og som gjør at opphavsmannen ikke får det. Det kan jo være både det at det direkte ikke er lov, men det kan jo være at det er for så vidt det er lov, men spørsmålet om man allikevel bør gjøre det da. Flere ting. Ja, nå har vi tatt opp det. Hva er rettsregler? Hva er ikke rettsregler? Og så hva er en juridisk problemstilling? Er det noen som tror jeg greier å si det? Kort. Ja, det er egentlig et spørsmål hvor man da bruker rettsregler for å finne fram til svaret på spørsmålet. Sånn kort og greit. Og det er jo litt det som jeg sa i sted også, hvis dere ser på sånne saker som er oppe i media, så er det en god trening der å se hva er egentlig den juridiske problemstillingen her. Hva er det man i dette tilfellet her kunne brukt rettsregler for å avgjøre? En rettsregel, den er gjerne oppbygget på den måten som står her. Og den står, hvis et eller annet skjer, så skal et eller annet skje. Altså, hvis du har kjørt i fylla for eksempel, så skal du straffes. Eller hvis, som det var noen som var inne her, hvis du har brutt taushetsplikt, så kan det også være straffbart at man straffer deg. Eller sånn som det kan være i nabotvister, så kan det være et eller annet at altså, hvis du har treet for nærme nabogrensa, så må du hogge den ned. Det kan ikke være der. I tillegg så kan det være, som noen var inne på her, en sånn skjønnsvurdering her. Altså, hvis et eller annet er tilfelle, så må man på en måte bruke skjønn i forhold til hva som skal skje i det tilfellet.
Så det kan det sier egentlig liksom at det en sånn til som ting som kommer i tillegg til det der hvis så greien der. At det ikke det på en måte sånn at det ikke den nødvendige samsvaret mellom hvis og så her. Man må gjøre en vurdering om det sånn at man skal gjøre det i de tilfellene. Og det kan være lover som bruker sånne uttrykk som som går på mer sånn der rettferdighet og sånne ting som man må vurdere da. Rettsreglenes funksjoner, det jo å normere atferd, som man sier. Altså at man vil at folk skal oppføre seg på en spesiell måte, og motsatt at de ikke skal oppføre seg på en annen måte. Et typisk eksempel på det jo strafferegler. Og andre typer regler som sier noe om hvordan folk skal oppføre seg og hvordan ting på en måte skal være. Så det å spre myndighet. Vi har en god del regler, og når vi går litt utenfor det som vi kalte rettsregler for så vidt, så har vi det innen idretten også, som sier noe om hvem som skal avgjøre hva. Det det vi gjerne kaller kompetanseregler, og det vil jo være avgjørende i forhold til om det som vedkommende har bestemt, om det faktisk gjelder. Hvis det står i loven at det var egentlig noen andre som skulle bestemt det, så ikke det gjeldende. Så jo konfliktløsning. Gå tilbake til den der nabogreien igjen, og så med det treet. Det jo egentlig spørsmål om konfliktløsning. Hvordan skal det være hvis en nabo genert av et tre som står på andre siden av grensen? Hvem det som og den som eier på en måte tomta hvor det står det treet, den vil beholde det? Da har du en konflikt, ikke sant? Skal det treet stå der, eller skal det hogges ned? Og der vil man ha regler som sier noe om det. Og det for å få en konfliktløsning mellom de to naboene. Hvis man skal løse et juridisk problem, da, så må man jo finne ut hva problemet. Og da det et juridisk problem. Hvis det ikke et juridisk problem, så må man løse det på en eller annen måte enn via rettsreglene. Og så må man finne en eller annen rettsregel. Hvis man kommer til at det et juridisk problem, da, altså noe som kan løses ved hjelp av rettsregler, så må man finne ut hvilken rettsregel som relevant, og så tolke den. Og så må man anvende rettsregelen på problemstillingen. Det det som fint kalles subsumsjon. Da. Det jo rett å kunne ha noen sånne fine uttrykk. Det altså sammenstillingen av at du har et juridisk problem, du har en rettsregel som sier noe om det, og så finner du ut hva sier den rettsregelen faktisk om dette, og hva blir løsningen på det juridiske problemet. Og så en ting som man må huske på hele tiden, og det gjelder jo når det oppgaver, at det hele tiden innenfor dette her med at dette et juridisk problem, skal løses med rettsregler, og da må man argumentere ut fra rettsregelen. Argumentere altså juridisk. Hvis rettsregelen sier at det kan brukes skjønn, som vi var inne på, så kan man jo se hva det dette skjønnet tilsier, altså hva sånn sunn fornuft og sånt tilsier. Det kan komme inn i en del tilfeller, men da må det være ganske klart at rettsregelen sier at man skal bruke det. For det som en god del gjør feil, når vi kommer til oppgaver og sånt innen idrettsjus, det at man argumenterer utifra helt andre ting, altså hva man som mer generelt syns om denne saken. Altså det en eller annen som skal straffes, eller spørsmålet om en kan straffes i en, for eksempel en dopingsak, så går det mer på sånn generelt hva man syns om doping, og om hva vedkommende har gjort, og at vedkommende har gjort noe veldig dumt og sånne ting. Og det gis det jo ikke noe uttelling for, med mindre man knytter det rett opp til en rettsregel. Da. Så det på en måte litt sånn, når jeg kommer på eksamen, så må man huske på hvilket fag man på en måte er i. Da. At det andre ting som kan være selvfølgelig veldig viktig ellers,
det er ikke viktig akkurat i forbindelse med, med løsning av juridiske problemer. Jeg bare liker akkurat den her saken der da. Men det er også en en trener da som ga en spiller sparken fordi at jeg vet ikke om i en landskamp da skårte mot Italia da, og det mente han var jo helt forkastelig da. Og da ga han sparken, er det et juridisk problem? Det er jo et problem i, omtrent i forhold til alt som står her, kanskje. Men er det et juridisk problem? Ja. Ja. Hvis du kunne tenke deg hvilke, jeg nevnte noen fag i sted som vi hadde, skulle ha om, hva slags type problem er det egentlig? Ja, det er arbeidsrett. Det går rett inn i arbeidsretten. Altså, når kan man si opp en spiller? En spiller vil være ansatt i den klubben som vedkommende spiller mot. I hvert fall profesjonelle spillere vil være det. Da kommer arbeidsmiljøloven til annet, ikke i Italia da, men det vil jo være tilsvarende regler der. Og dette skjedde i Norge, så vil det være arbeidsmiljøloven som kom til anvendelse. Og da hadde det vært i Norge, så ville jo vedkommende, og det har han sikkert der, hatt en tidsbestemt kontrakt. Det er det spesielle regler om i Norge. Det er lovlig for blant annet spillere, men mer som generelt så er det ikke fullt så lovlig med den typen kontrakter. Og da sier reglene litt om at da skal man forholde seg til den kontrakten, og hvis det ikke står noe i den kontrakten om oppsigelse, så er vedkommende nærmest uoppsigelig. Men hvis det står der et eller annet om noen grunner til at man kan sies opp, så kan det vedkommende sies opp om de grunnene er til stede. Og det vil aldri stå i en sånn kontrakt, vil jeg tro, at det er en grunn å si opp noen at man har skårt mål for en landskamp, et eller annet landslag. Da. Så jeg vil anta ganske sikkert at det er også et italiensk rett vil være juridisk feil. Så generelt så er jo da er vi utenom tidsbestemte avtaler eller midlertidige avtaler, så vil det jo være sånn at man bare kan si opp folk hvis det er en saklig grunn for det. Også i det tilfellet der så vil vel det at man har skårt mål ikke være en saklig grunn da. Så er en typisk juridisk problemstilling. Det er ikke så veldig ofte akkurat det der skjer da. Jeg har ikke sett det sånn ellers da. Det med juridisk metode, rettskildelære og sånn, det vil dere få mye mer om når dere går på det metodekurset. Men altså, bare si det veldig kort nå. Hva som er juridisk metode, det er litt sånn også at det vil dere finne ut litt etter hvert som dere jobber med oppgaver, hvordan dere skal løse dem. Men det er egentlig litt det som jeg har sagt hele tiden her, at man må bruke rettsreglene, man må bruke de kildene som på en måte er relevante ved løsning av et juridisk problem, og ikke bruke andre ting er kanskje vel så viktig. Og da har vi på en måte en sånn juridisk, det med juridisk metode er en måte, og det å finne innholdet i rettsreglene, som jeg nevnte, så er jo ikke rettsreglene egentlig det som står i den røde boka her. Det er, utgangspunktet er ofte det, men så må det tolkes. Og for å finne fram til rettsreglene bruker man da gjerne noe som heter rettskildelære. Og det er læren om hva som er relevant å bruke. Det vil ikke gå sånn, altså på det kurset her så vil det ikke være sånn at man går dypt inn i det, med tolkningen av reglene. Ofte så vil det være sånn at finner man en eller annen legelig lovbok her, så vil det ofte være sånn ganske sånn tilstrekkelig.
I noen tilfeller vil det være sånn at vi nevner noen dommer og sånt som kan si noe om det reglene som står her er uklare. Men når det kommer ut så vil det kanskje støte på problemer som enda mer sånn komplekse i forhold til det da. Rettskildelære, som dere igjen da vil ha litt mer om på det metodekurset, det hvordan man bygger eller hva man bygger på og hvordan man skal argumentere eller resonere når man tar stilling til et rettsspørsmål. Når det gjelder de rettskildene som vanligvis sier er relevante, altså hva som det vanligvis relevant å vurdere i forhold til, eller bruke i forhold til løsningen av et juridisk problem, så jo utgangspunktet lover, forskrifter. Forskrifter, det da altså lovene, de gis av Stortinget, men Stortinget kan bestemme at de nærmere bestemmelsene blir gitt av noen andre, typisk et eller annet departement. Og det, når de gir nærmere bestemmelser, så kalles det forskrifter. Det veldig mye, som jeg nevnte, det dere vil komme bort til. Og så kan det være sånn at de som har laget lovene vil ha sagt noe på forhånd om hvordan de skal forstås. Det lovforarbeider, som gjerne står i proposisjoner, altså det som regjeringen har lagt frem til Stortinget i forbindelse med vedtakelsen av loven. For det som regel regjeringen eller et eller annet departement som foreslår loven for Stortinget. Så det rettspraksis, det altså hvis det noen dommer på området. Altså hvis en domstol har sagt noe om hvordan et eller annet problem løses i en sammenheng, så kan det ha betydning i andre sammenheng, særlig hvis den høyeste domstolen, altså høyesterett, har sagt noe om det. Så kan det være hvordan andre myndigheter praktiserer det, forvaltningen praktiserer et eller annet, altså skatteetaten praktiserer en eller annen skatteregel, ja, har betydning. Så vil det ha en viss betydning hvordan folk som flest praktiserer en regel. Det ikke så veldig ofte det, men det kan ha betydning. Juridisk teori, altså hvem en eller annen lærebokforfatter eller en eller annen sånt har sagt om noe, kan for så vidt ha en viss betydning. Men der det litt sånn farlig å gå inn på det. Jeg anbefaler ikke noe sånn særlig at man går inn og sier at eller, altså, det man må passe på da, at man tar utgangspunkt i loven, og så kan man for så vidt si at i denne boka her, så den tolket på den og den måten. Men først og fremst så må man finne ut da, hvorfor det tolket på den måten. Det kanskje fordi at det vist i en eller annen dom eller et eller annet sånt ting? Så må man få med det også. Ikke bare bruke boka her og si at sånn sier de det her, uten å vise til en eller annen lov eller et eller annet annet. Og så det som vi kaller reelle hensyn, det egentlig, det litt sånn sunn fornuft greie. Men det kommer liksom helt på slutten, da må man ha tatt hensyn til alt mulig annet først. Og så kommer internasjonale kilder, har jeg skrevet inn. Nei, det jo litt det at de norske lovene, en del av dem bygger på utenlandsk, altså ting som bestemt internasjonalt, menneskerettigheter, EØS-regler og sånne ting. Og så det jo også det at at Norge bundet opp av disse reglene, som de ikke har gitt regler som i henhold til det, så skulle de kanskje egentlig ha gjort det, og det kan gjøre at reglene som man har gitt i Norge kan være i strid med, for eksempel har det vært en del saker om norske regler i strid med menneskerettigheten. Så har jeg skrevet hvordan plassere avtale og foreningsrettslige regler oppi der. Det snakket vi litt om, da, men det jo det at en avtale, det jo at to eller flere har blitt enige om at sånn skal vi gjøre et eller annet. Ofte vil de være enige om at hvordan man skal løse fremtidige problemstillinger. Altså for eksempel det som vi snakket om med en spillerkontrakt, at der vil det ofte stå i hvilke tilfeller kan denne spilleren sies opp. Hva må skje da? Og de foreningsrettslige reglene jo de reglene som står i dette lovheftet her.
Og de bygger egentlig også på en avtale. Det bygger på det at når noen melder seg inn i et idrettslag, så har de på en måte, selv om sannsynligvis de aller færreste har sett gjennom disse reglene på forhånd, det er jo det som er litt farlig da. Da har de på en måte sagt at ok, vi melder oss inn innen idretten, overbygningen i Norges idrettsforbund, da godtar vi at disse reglene her gjelder for oss. Men så er det er spørsmålet om noen via en avtale og sånn, og disse foreningsrettslige reglene har bestemt hvordan fremtidige konflikter og sånt skal løses. Hvordan skal man på en måte plassere det? Og som jeg sa, så kan jo myndighetene eller domstolene gå inn og se om har man egentlig inngått en avtale her, og fastsette at da må den gjennomføres etter den avtalen. Man kan gå inn på om de foreningsrettslige reglene er i henhold til det som den foreningen kan gi av regler. Men man kan ikke gå så mye nærmere inn på selve vurderingen i de enkelte spørsmålene. Så det stilles litt på en annen side enn det som den vurderingen som ligger her. Men som vi skal se når vi kommer inn på avtaler, så er det andre sånne mer sånne generelle prinsipper, som kanskje noen av dem ligner litt på de der rettskildefaktorene der, som gjelder ved tolkningen av en avtale. Og det gjelder de foreningsrettslige reglene, så tenker jeg på en måte i hvert fall at vi bruker på en måte, vi later litt som det er rettsregler, og at det er det som kommer ut i den andre enden når vi tolker dem, og bruker litt de der tingene som står der. Det er ikke så veldig mye forarbeider som er kjent i forbindelse med disse her. Så det har vi ikke så veldig mye av. Men vi har en god del rettspraksis. Altså, innad i NIF så er det domsorganer som har avsagt dommer i forskjellige sånne saker. Så det har vi som vi kan bygge på. Og vi har jo også hva som er praksisen rundt dette sånn ellers. Det er jo, vi har jo juridisk teori rundt det. Det er jo skrevet en, ikke så veldig mye, men det er jo skrevet litt om det, særlig i den boka her da. Og vi kan bruke dette med reelle hensyn, og i enkelte tilfeller også internasjonale kilder på dem også, for at en del av de reglene som står i NIF her, de er inspirert av internasjonale kilder. Som vi skal komme litt tilbake til, og som kanskje dere vet, finnes det jo ikke noe internasjonalt idrettsforbund. Men det finnes mange internasjonale særforbund. Og disse internasjonale særforbundene kan ha regler som skal anvendes innad i det nasjonale særforbundet. Og da stiller man ofte det nasjonale særforbundet, eller ikke ofte, men noen ganger så kan de komme litt sånn i klemme der, fordi at noen regler vil gjelde fordi at det er noen internasjonalt som har sagt det, altså for Norsk Fotballforbund, så kan UEFA, FIFA ha sagt et eller annet at det er sånn og sånn må gjelde, mens Norges Idrettsforbund har sagt at noe annet gjelder. Og da er jo de bundet av begge deler. Og da kan det jo være at på grunn av sånne ting, så gjør idretten selv, altså Norges Idrettsforbund, gjør endringer, som da er inspirert igjen av et internasjonalt særforbund, og da vil jo den praksisen til det internasjonale særforbundet kanskje ha betydning for tolkningen av den regelen som er kommet inn i NIFs-lov. Så man kan bruke en del av de tingene i forhold til det også. Da. Og som jeg sa, så er jo i hovedsak så forholder vi oss til det som står i bestemmelsen her. Men i hvert fall på ett område så står det veldig lite, og det skal Morten Jonsen snakke mer om. Det er forvaltningssaker i idretten. Da har vi veldig lite regler egentlig som er fastsatt, så der er veldig mye bygget på praksis. Og der har de igjen hentet inspirasjon fra forvaltningsloven som gjelder for offentlige myndigheter. Da. Og da kan ved tolkningen av, på en måte, eller
anvendelsen av den typen regler innen idretten, så vil jo anvendelsen innen det offentlige etter forvaltningsloven ha betydning. Det kommer han til å si en del mer om da. Altså, jeg bare nevner det da, men det er liksom hvordan man argumenterer. Det er jo noe som dere kanskje kjenner til med andre typer argumentasjon for så vidt. Det er med det med å finne ut hva slags argumenter som er relevante. Også de som er juridiske, er det for vårt vedkommende. Og for det første, og for det andre om de er relevante i det enkelte spørsmålet. Og så er det det å tolke de enkelte rettskildefaktorene. Og så er det hvor mye vekt skal de enkelte argumentene ha. Man vurderer dem opp mot hverandre. Hvis det er sånn at lovteksten sier et eller annet, men så sier det noe annet i forarbeidene, kanskje noe annet også i en eller annen dom. Hvordan skal man veie det? Skal det være det man forstår utifra lovteksten? Eller skal det være sånn som dommen sa det? Det er en vurdering. Men på eksamen, så jeg skal ikke gi dere sånn kjempevanskelig den typen vurderinger. Nå har jeg egentlig tatt litt grann om hva som er juss da. Og som sagt, det vil dere få en god del mer om på det med metodeseminaret. Så tenkte jeg at det skulle gå litt over på hva som er idrettsjuss, men først er det noen som har noen spørsmål. Hvis ikke er det, så kan vi kanskje ta kvarters pause igjen. Thank you.